on the top of the world. Ooh, Elena, he's on the top of the world. Hette han, det gutt som spiser kan spise mer enn 100 mann. Det rart at det går an. Ja, han spiste hele dagen, og han ble så stor I magen. Moren visste ingen råd, hvordan skulle dette gå? Tidlig, tidlig våknet han, tømte først et melkespann og drakk fire bøtte vann. Men det månne deine grann, han tok gryta, spiste grøtt. Det gikk I bua, drakk opp fløten, og den panne full av fett. Enda var han ikke mett, moren kom med mer mat. Kjøtt og flesk på svære fat, 4 kilo med spinat. Gulrøtter og salat, syltetøy og søte saker. 95 pannekaker, og en høne og en ann. Ola åt opp hvert et grann. He's on the top of the world. Ooh, Elena, he's on the top of the world. Ooh, Elena. Hun kom med mere mat, mat med ost og servelat. 100 stykker åt han opp, men nå sa han ikke stopp. Så de måtte slakte grisen, slik at Ola kunne spisen. Det ble pølse, flesk og klubb. Ola åt opp rød på stubb. Nei, det var nok ikke lett å få Ola diger mett. Tenk, han åt og spiste så at alle hus ble altfor små. Ikke fikk han plass I stua, ikke fikk han plass I bua. Nå bor Ola for seg selv, øverst opp av Dovre fjell. Ooh, Elena, he's on the top of the world. Ooh, Elena, he's on the top of the world. Na, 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 na. He's on the top of the world. Na, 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 na. He's on the top of the world. Elena. Ikke fikk han plass I stua, ikke fikk han plass I bua. Nå bor Ola for seg selv, øverst opp på Dovre fjell. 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 Alena, he's on the top of the world.